Da vi I gang med den andre etappen når det gjelder formiddagsbibeltimene våre. Virkelig fri, med utropstegn etterpå. Og bibelutgangspunktet vårt, det Johannes evangeliet og kapittel 8. Der leser vi nå I formiddag fra vers 31 til 38. Samtalen mellom Jesus og disse jødene som han samtaler med, den strekker seg ut nesten hele kapitlet, men vi leser I formiddag bare den innledende delen. Det egentlig tilstrekkelig for det vi skal gjøre nå. I den første timen så stilte vi spørsmålet, hvordan bli en frigjort kristen? Det spørsmålet skal ligge der, og det vil bli berørt også gjennom denne etappen. Hvordan bli en frigjort kristen? Men I tillegg til det så hovedspørsmålet, hva kan hindre frigjørelse? For erfaringen viser at også mennesker som kjenner og vet at jeg har bruk for Jesus, de opplever til tross for sin åpenhet mot Jesus, at det noe som stenger. Det et eller annet som gjør at jeg ikke blir virkelig fri. Og du får ikke svar på alle spørsmål, men du skal få høre om de fire viktigste områdene, som jeg tror fanger veldig mange opp av de som strever I dette området, som lengter etter frihet, men som de ikke løsner for. Så blir det litt sjelesorg fra talestolen, også gjennom denne timen, og det kan gjerne være godt at vi gjør det en gang imellom. Nå leser vi Johannes 8 fra 31 til 38. Jesus sa da til de judeerne som var kommet til tro på ham, «Dersom dere blir I mitt ord, da dere I sannhet mine disipler, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. De svarte ham, vi Abrahams ett, og har aldri vært treller under noen. Hvordan kan du da si, dere skal bli fri? Jesus svarte dem, sannelig, sannelig, sier jeg dere, vær den som gjør synd, syndens trell. Men trellen blir ikke I huset til evig tid, en sønn blir der til evig tid. Får da sønnen, med stor S, får da sønnen frigjort dere, da blir dere virkelig fri. Jeg vet at dere av Abrahams ett, men dere søker å drepe meg, fordi mitt ord ikke får rom hos dere. Jeg taler det jeg har sett hos min far, og dere gjør det dere har hørt av deres far. Vi ber I sammen. Kjære Hellige Ånd, vil du være veilederen for oss I møte med disse ordene vi har lest? Vil du bruke mine ord? Og aller mest vil du bruke bibelordene som øyensalve, som salve på sårene. Vil du som den store malemesteren male bilder av Jesus for oss, at vi kan se og fryde oss I den friheten som bare Jesus kan gi et menneske. Herre, vi inviterer deg inn I sentrum av denne bibelvandringen og ber at du vil være den som styrer ord og styrer tanker. Amen. Den 31. august I 1837 ble en merkedag på de vestindiske øyene. Nøyaktig ett år tidligere hadde det britiske parlamentet gjort et vedtak. Slaveriet skal oppheves
i alle de områder som ligger under den britiske kronen. Og så, den 31. august året etter, i 1837, skjedde følgende. I byen Kingston på Jamaica samlet 20 000 mørkhudede slaver seg på det som skulle være byens torg, i alle fall den åpne plassen i byen. Og det spesielle denne dagen var at samtlige som kom var kledd i hvitt. Da klokka ble 11 om kvelden, altså en time før det nye døgnet, bøyer 20 000 hvitkledde slaver kne på torget i Jamaica, i Kingston. Og det blir helt stille. En stillhet som bare brytes av noen små lyder her og der. 60 minutter med dørgende stillhet. Og så bikker klokka 12. Det er midnatt. Så spjerres stillheten av et rop. Ikke veldig høyt, men tydelig. Vi er frie. Vi er frie, kommer det fra et annet sted. Vi er frie. Og så reiser 20 000 hvitkledde mennesker seg, retter hender og ansikt mot himmelen og jubler over friheten. En frihet som hadde sin årsak i et vedtak et helt annet sted enn i Kingston, og som var gjort av helt andre mennesker enn dem, men som de i dette øyeblikket fikk oppleve som personlig, virkelig frihet. 31. august 1837. Og to av de som var toneangivende i det som skjedde før vedtaket ble fattet. Det var en William Wilberforce, en strålende engelsk parlamentariker som kjente både Jesus og Bibelen, og hans mentor eller rådgiver som het John Newton, slavehandleren som ble omvendt til Gud, som ble pastor i England og som skrev Amazing Grace, How sweet the sound that saved a wretch like me. Virkelig fri. Det er litt på den bølgelengda vi er i temaet vårt i disse to etappene. Får da sønnen frigjort dere, da blir dere virkelig fri. Slik leste vi det her i kardinalverset, vers 36 i Johannes 8. Vi begynte å smake litt på frihetens evangelium i den første bibelvandringen. Og en av de viktige tingene vi da tok fram, og som vi skal starte med her, det er følgende. Et menneskes forhold til Jesus er nøyaktig det samme som et menneskes forhold til budskapet om Jesus, eller ordet om Jesus. Du kan altså ikke ha ett forhold til Jesus som person, og så et helt annet forhold til budskapet om Jesus. Det er utrolig viktig å være klar over. For hvis du og jeg skal hjelpe et menneske som ber oss om det, til et åpent og ordnet og rett forhold til Jesus, hvordan skal vi håndtere det? Ja, da må vi gå veien om budskapet om Jesus. Skal dette mennesket få øye på Jesus, få kontakt med Jesus,
kanskje endog åpne hjertet sitt og ta imot Jesus, så skjer det, så gjøres det mulig gjennom et møte med budskapet om Jesus. Forholdet til Jesus identisk med forholdet til budskapet om Jesus. Det skinner ganske tydelig igjennom i denne historien som fyller det meste av Johannes 8. Mange av oss, vi stusser kanskje på den første strofen som står i vers 31. Hvis vi sammenholder det som står her med hele samtalen mellom Jesus og disse menneskene som kommer etterpå. For i vers 31 så står det, Jesus sa da til de judeerne som var kommet til tro på han. Og det hvis vi ikke tenker nøyere etter, nesten som et uttrykk for at dette var troende mennesker. Frelste folk. Men det det altså ikke. De var ikke kommet til noen frelsende tro på Jesus, disse menneskene. Og det avslører jo samtalen mellom disse jødene og Jesus med all mulig tydelighet. Jesus møter mennesker som tror de fri ved å si at «Ja, men dere jo slavebundet». Jesus møter mennesker som sier «Ja, men vi har jo alt vårt på det tørre, for vi Abrahams barn, vi ektefødte jøder». «Hva hjelper det», sier Jesus. Hvis dere ikke gjør Abrahams gjerninger eller har Abrahams tro. Og når de presses ytterligere, så sier de, vi ikke født i hor, vi har Gud til far. Nei, sier Jesus, dere har djevelen til far. Og sånn snakker ikke Bibelen til troende kristne mennesker. Dette mennesker som hadde åpnet for muligheten for at Jesus fra Nazaret var den Messias som de gamle skriftene hadde varslet skulle komme. Kanskje ting de hadde hørt, kanskje gjerninger de hadde sett, under de hadde vært vitner til, hadde vært med og åpnet denne muligheten og kanskje til og med skapt tro på at jo, denne Jesus Messias. Men da det virkelig ble klart for dem hva Jesus virkelig kom for å gjøre, han var ikke brødkongen først og fremst. Han var ikke frigjøren som skulle ta et oppgjør med romerkeiseren. Han hadde et helt annet oppdrag. Da viser det seg at deres tro på Jesus, deres forhåpninger til han, var helt andre enn de Jesus var kommet for å innfri. Så her det altså ikke snakk om at troende mennesker blir omtalt av Jesus på den måten vi leser her. Det utrolig viktig å være oppmerksom på. Forholdet til Jesus det samme som forholdet til ordet om Jesus. Og nå bare gjentar vi ganske kjapt hva Jesus setter fingeren på når det gjelder disse menneskenes hovedproblem. Se en gang til i vers 37. «Jeg vet at dere av Abrahams ett, altså dere ektefødte jøder, det helt greit. Men dere søker å drepe meg. Dere har et uryddig forhold til meg, dere har et negativt forhold til meg, dere sånn bort med han mennesker.» Hvordan visste Jesus det? «Fordi mitt ord ikke får rom hos dere.» De var stengt for budskap om hvem Jesus var og hva han virkelig var kommet for å gjøre. Og da stengte de Jesus selv ute. Eller de ville ha han bort. Ser du det? Vers 43. «Hvorfor skjønner dere ikke det jeg taler?» Så svarer Jesus selv. «Fordi dere ikke tåler å høre mitt ord.» Dette altså noe å prøve seg på, også for oss som her. Når vi hører forkynnelse, når vi leser i Bibelen om hvem Jesus var, og hva Jesus virkelig har gjort i sitt liv, i sin død for våre synder, i sin oppstandelse, nøkkelen til vår framtid, hvordan reagerer du og jeg da? Kjenner vi at dette redningen?
Eller känner vi att detta här är Jesus prate, det är svärmernes måte att göra det på. Jag är nog något mer balanserat då. Hur reagerar vi på det vi hör om Jesus? Om hans lidelse och död och uppståndelse? Är det grundtonen? Eller är det någon som bara fanatiker och svärmer är upptatt med? Hur reagerar vi? Jag får förhållet du och jag har till budskap om Jesus. Det är det samma som förhållet till Jesus själv. Har du tagit till dig budskap om Jesus, så har du tagit Jesus till hjärtat. Har du lukket ord om Jesus in och si Gud i himmelen far, detta är det jag allermest har bruk för, låt mig få leva i detta. Så har du lukket mer in än ett budskap, du har lukket Jesus in. Men när jag spärret för det, så är också han utanför. Som vi en kväll tidigare läste om, se jag står för dörren och banker. Vers 47 är den stora forskellen. Den som är av Gud, kännetecken, den som är av Gud, alltså Guds barn, kan vi bruka det uttrycket. Vad kännetecknar Guds barn? Den som är av Gud, var eneste en av dem, hörer Guds ord, är öppen för, har klangbund för, klarar inte alltid att uppfylla eller inrätta sig efter, men har bruk för Guds ord. Dere hörer icke, dere preller det ju av på, är det som Jesus säger. Varför det? Fördi dere icke är av Gud. Förhållet till Jesus är identiskt med förhållet till ordet om Jesus. Och skulle vi bara förstärka det med ett par andra Johannesord, så nämner jag det helt enkelt. Hör på Johannes 10, 27 och 28. Här snackar Jesus om de sauerna som följer den gode hyrden, som är i flocken alltså. Mine får hörer min röst. Jag känner dem och de följer mig. Jag ger dem evig liv. De skall aldrig i evighet gå förtappt och ingen ska riva dem ut av min hand. Vad var sauernas kännetecken? De hörer min röst. Och i konfrontation med Pilatus, Johannes 18:37. När det är diskussion mellan Pilatus och Jesus om Jesus verkligen är konge, så står det Johannes 18:37. Pilatus sa då till honom: "Men konge är du alltså?" Johannes 18:37. Jesus svarte: "Du säger det, jag är konge. Till detta är jag född och till detta är jag kommet till världen, och hör nu, att jag ska vittne om eller för sanningen." Och så kommer det: "Vär den som är av sanningen." Önskar du att vara en sann kristen? Önskar du att leva i sanningen? Önskar du att bli tagit vare på så du inte bedrar dig själv? Här är saken. Vär den som är av sanningen, har ett kännetecken. Hörer min röst. Är öppen för budskapet från Jesus och om Jesus. Med det som bakgrund har jag lyst till att lära dig fyretrinsmodellen. För nu sitter det en och annan och hör detta och tänker: "Ja, men vad ska jag konkret göra då för att vara trygg för att jag är på bølgelengde med det du talar om nu?" Då ska du praktisera Johannes 8:31-32. Det är fyretrinsmodellen. Det är de fyra skritten till verklig fri. Jesus sa då till de jöder som var kommit till tro på ham: "Jesus säger nå till oss som sitter och hörer. Dersom dere blir i mitt ord." Det är det första. Du ska upprätta förbindelse med Bibeln. Trinn 1 är att du sörger för att komma på arenor
hvor det som står i Bibelen, og særlig det som står om Jesus, får en sjans å få tak på det. Bruk Bibelen din, les evangeliene, gå til kristne fellesskap, der du vet du får høre forkynnelse som opptatt med Jesus. Og vær i fellesskap, samtal med mennesker der ord om Jesus får muligheter. Det det begynner med. Dersom dere blir i mitt ord, det ditt ansvar. Opprett forbindelse med de arenaene der du får kontakt med budskapet om Jesus. Og så skal du høre hva som skjer. Da dere i sannhet mine disipler. Det trinn to. Da du kommet på sporet. Da du kommet inn i hans følge, som heter mesteren, og som kaller disipler. Da du kommet i den posisjonen at når Jesus sier, følg meg, så følger du. Hvordan gjør du det i praksis? Jo, du gjør det slik at når du leser om noe i Bibelen du forstår. Jeg snakker ikke om alt det du leser i Bibelen du ikke forstår. Det kan du i dette spørsmålet her la ligge. Men når du leser noe du forstår, så skal du innrette deg etter det. Hvis det et eller annet som du i møte med Bibelen blir pirka borti, og du får en følelse av at dette må jeg rydde opp i forhold til mamma, eller i forhold til mannen min, eller i forhold til arbeidsgiveren eller en kollega, så skal du gjøre det. Du skal innrette deg etter det du forstår. La Gud sørge for at du forstår det som trengs. Det ditt ansvar å opprette kontakt, og så Gud mye mer interessert i å veilede deg til frihet enn du i å bli fri. Gud ikke motstanderen din. Du må ikke jobbe for å få Gud på laget. Han står ved siden av deg. Han enda mer interessert han at du skal bli virkelig fri enn det du Og når han har deg i posisjon at han kan få begynne å snakke til deg, så gjør han det. Og det helt utrolig hvordan en leser et kapittel, og så det mye en ikke forstår, men plutselig det noe jeg forstår. Da har jeg et ansvar for å innrette meg etter det. Når det står, dersom vi bekjenner våre synder, han trofast og rettferdig, så han forlater oss syndene og renser oss for all urettferdighet. Hva gjør jeg da? Ja, men da skal jeg jo bekjenne mine synder. Enten jeg bøyer kne eller jeg lar være å bøye kne, så har jeg i alle fall behov for å snakke ut med Jesus om det, ikke sant? Innrett deg etter det du forstår. Trinn 2. Og så trinn 3. Og dere skal kjenne sannheten. Det en fenomenal setning. Og det viktige ordet der ordet kjenne. Kjenne betyr ikke å få teoretisk kunnskap om. Det betyr ikke at du består videregående prøve i kristendomskunnskap. Det ikke det det går på. Å kjenne betyr å gjøre personlige erfaringer av. Det å kjenne. En ting å vite navnet på en person, eller ha litt peiling på hva denne personen driver med. En helt annen ting å kjenne han, ikke sant? Og det det som skjer. Når du oppretter forbindelse med budskapet om Jesus, enten du leser eller lytter eller samtaler, så begynner du å oppdage at det noe jeg forstår. Og har jeg ærlighet nok og mot nok til å begynne å innrette meg etter det jeg forstår, vet du hva som skjer? Du begynner å erfare ting. Du begynner å kjenne og skjønne ting. Ikke bare får du kunnskap om det, men du ser at det funker. Du ser at å snakke ut med et menneske og be om tilgivelse, det gjør deg godt. Det stemmer det som står i Bibelen, det godt å være i lyset. For du har jo lenge nok visst hvor vondt det å være i mørke, ikke sant? Nå du i lyset. Og du gjør erfaring av det. Og sannheten, trinn 4, skal frigjøre dere. Ser du veien? Dersom dere blir i mitt ord, dere i sannhet mine disipler. Og dere skal kjenne, gjøre erfaringer av sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Du skal slippe å riste av deg lenkene sjæl, eller jobbe deg et høl gjennom muret i fangerommet. Sannheten, noe utenom deg,
en utenom deg skal sette deg fri. De to versene må du ringe inn I Bibelen din, for det veiledning til fred. Det veiledning til frihet. Vi tar et nytt skritt. Når ordet om Jesus når et menneske, når evangeliet kommer såpass nært og tydelig fram for et menneske, så kan det skje tre forskjellige ting. Det ene som kan skje, at dette budskapet dekker et behov. Jeg kjenner dette har jeg bruk for. Dette trenger jeg. Det rare greier. Jeg 61 år, og Sigmund Måge som var sammen med tenåringen I går kveld og fortalte sin troshistorie for tenåringene, han nærmere 80 enn 70 nå. Og vi har det til felles. At når vi hører evangeliet, Eivind og forresten, han jo bare ungdommen I forhold til oss unge slanke da. Men det rare at altså, han fortalte Sigmund Måge at han var 19 år da han dunka I veggen og fikk mor og far til å komme inn og be til Gud. Man, kan du tenke deg så nydelig? Jeg har opplevd en gang I livet litt av det samme, å få være med og hjelpe en av mine. Men om det så og så lenge siden, så det like nydelig å høre evangeliet I dag, som det var I begynnelsen. Det akkurat som vi har like mye bruk for det nå som vi alltid har hatt. Og det sann kristendoms kjennetegn. Vi blir aldri ferdig med å la ord om Jesus gjøre oss godt. Det ikke vanskelig å være I sjelesorg eller I samtale med en ungdom når du forteller på enkel tenåringsvis hva Jesus har gjort. Og du skjønner på den ungdommen at det går rett inn. Det ikke der den ungdommen strever deg kanskje med at han føler ikke så mye eller han redd for å være tydelig I forhold til kameratene. Men hvis du kjenner at det klangbunn, så har du det enorm privilegiet som så viktig for denne tenåringen. Det å kunne si på vegne av Bibelen, du et Guds barn. Det kan du være helt trygg for. For hadde ikke du vært et Guds barn, så hadde du aldri reagert på evangeliet sånn som du nå gjør. Så det skal du I alle fall ha. Nå må du ikke si til deg selv, jeg håper jeg et Guds barn. Nå skal du si til deg selv, jeg et Guds barn. Og dette kjennetegnet. Det som det stikk motsatte, som Jesus møtte her I Johannes 8, det jo når du har å gjøre med mennesker som sperret for det. De religiøst interesserte. De gjerne med og støtter opp om positive tiltak. Men når det kommer til budskap om Jesus, så har de ingen sans for det. Det kan av og til være veldig utfordrende å være like tydelig da på at du mangler det viktigste. Du mangler livet. Du har kanskje gitt etter. Men du må gi deg over. Hvis ordet om Jesus ikke dekker et behov, har jeg ikke med et kristenmenneske å gjøre. For her den store forskjellen. Det de to viktigste reaksjonene, men så det en tredje. Og det når du opplever at du har å gjøre med et menneske som trenger ordet om Jesus. Det ikke noe I verden de har mer bruk for. Enn dette med Jesus. Og allikevel så strever de med noe som gjør at friheten, den erfares ikke sånn som den skulle erfare, sånn som de forventer det selv. De fri fra ei side sett, og de vet det på en måte teoretisk at det I orden, men de ikke fri likevel. De føler seg som innkrøkte, nedbøyde, bundne, pressa kristne mennesker. Hva det som hindrer frigjørelse? Nå dette et opplegg for 4 nye bibeltimer. Og det det selvfølgelig ikke anledning til her, og jeg sier ikke det for å si at nå skulle jeg ønske jeg hadde hatt 4 timer til. Men det bare for å si at det vi gjør nå, det å touche borti, så vi skal være klar over hovedområdene. Og så det mennesker I en forsamling som dette som oppdager plutselig at ja, men her sitter jeg. Eller, ja, men dette var min erfaring.
Eller kanskje du skal møte noen neste uke som akkurat sånn. Du møter de som mennesker med nedslått blikk og en ufri innstilling til det hele. De kristne, og de vil være det, men det et eller annet som har rotet seg til. Det kan være nyttig da å vite litt grann, hva kan årsakene være. Disse fire tingene ikke de fire eneste. Det mange andre forhold, men jeg tror det riktig å si at dette de fire vanligste. Og nå skal du få dem med noen få kommentarer. For det første, det mange kristne mennesker som ikke opplever virkelig frihet av grunner som ikke i seg selv åndelige grunner. Det altså ikke en åndelig årsak til at de har et åndelig problem. Det årsaker som ligger på andre plan. Det kan være fysiske ting. Det kan være psykiske ting. Det kan være sosiale ting. Altså ting som ligger på et plan som ikke bare kristne mennesker må forholde seg til, men som alle mennesker på et vis møter mer og mindre av i livet. Jeg skal prøve å illustrere det ved et par eksempler. I det området jeg kommer fra, og dette mange år siden, så hadde vi en aktiv bedehusmann i nærheten av min hjemby som var kasserer i bedehuset og like trofast på møtene som bedehusbenkene. Så skjedde det at han gradvis ble borte fra møtene. Han gikk ikke lenger, og han slutta plutselig å jobbe. Han orket ikke gå på jobb, og til slutt orket han ikke å gå ut en gang. Så han var bare inne, og det ble mer og mer til at han lå og ikke var oppe. Når noen tok kontakt med Jon, så sa han, «Jeg forlatt av Gud», sa han. «Jeg forlatt av Gud». Det var helt svart. Vet du hva grunnen var? Noen på et legesenter hadde oversett en urinprøve. Og den urinprøva kunne ha sagt at Jon hadde fått diabetes. Og noen ganger kan en utviklet diabetes slå inn i det psykiske, hvis det ikke blir tatt hånd om. Og for Jon slo det inn som en tornado med en depresjon som ble stadig tøffere og tøffere å håndtere. Han fikk et åndelig problem. Jeg forlatt av Gud. Hvordan fikk Jon hjelp? Ikke av sånne som jeg. Jeg satt på psykiatrisk sykehus i Kristiansand etter et bibelkurs og snakket en halv time med et av de mest gudfryktige menneskene på Flekkerøya som jeg har møtt. Han satt på psykiatrisk med depresjon, og dette kan jeg si offentlig, for det sto han fram og fortalte selv. Jeg kom inn i et rom, han var helt slokt, og jeg prøvde i min hjelpeløshet å bruke Bibelen, ikke sant? Og så leste jeg det fineste verset for nedstemte mennesker, for mennesker som i mørke, som jeg vet om i Bibelen, Jesaja 50-10. Når han vandrer i mørke, og intet lys skinner for ham. Det sånn du har det nå, sier jeg til han. Ja, det var sånn han hadde det nå. Ja, men hør hva som står her, sier jeg. Da skal han stole på Herren og sette sin lit til sin Gud, står det. Altså, Gud deres Gud, også om de vandrer i mørke og ingenting av lys skinner. Så ser han på meg og så sier han, jeg hører du sier det, men jeg ser det ikke, sier han. Men han kom på banen igjen. Når han fikk hjelp i forhold til depresjonen sin. Vi har dessverre en hel del mennesker i kristne miljø som har vært utsatt for overgrep og misbruk. Også av folk i min posisjon. Noen av de vil høre Jesus til. Men prøv å peile hvor mange av de som opplever virkelig frihet i livet sitt. Fordi sånne som jeg ikke kunne respektere grenser,
så påførte vi andre en belastning som de kanskje må leve i etterdønningene av det meste av et liv. Vi vet hva mobbing er. Kanskje sitter det noen her som har vært utsatt for mobbing. De kalte det kanskje ikke mobbing da du gikk på skolen. Men når du hører om mobbing i dag, så kjenner du deg igjen. Det var dette jeg møtte. Kan du huske hvordan du hadde det? Kan du huske hva det gjorde med deg? Med selvbildet ditt? Kan du huske hvordan du kjente det? Kan du huske hvor utrolig vanskelig det var å tro? Når du hørte at det var en som var glad i deg sånn som du var, kan du huske hvor vanskelig det var å ta det til seg? Mobbing. Av og til møter vi mennesker som strever med virkelig frihet, og det er sånne årsaker som går bak. Da er det utrolig viktig at vi evner å sortere. At ikke vi åndeliggjør og prøver å lage åndelige forklaringer og åndelige løsninger, men respekterer at et menneske er kropp, sjel og legeme. Og hvis en av de tre områdene er i ubalanse, så virker det mer eller mindre på andre ting. Hør nå, det forandrer ikke frelsespørsmålet. Tror du Jon var mindre frelst der han lå i senga hjemme og ikke orket gå på bedhus og sa Gud, tror du han var forlatt av Gud? Nei, det skal jeg love deg, han var ikke. Var det noen som var nær, så var det Gud. Men han kunne ikke gripe det. De er like frelst, men noe vitnesbyrd om salige visshet, eller da Jesus satte sjelen fri, kommer bare ikke. Så la oss prøve å være så forstandige, at vi behandler kropp som kropp, og sjel sin syke som sjel sin syke, og ånd som ånd. Og ikke la oss lure av disse smarte lettvinnløsningene som sier vi ber til Herren og så helbreder han. Det er ikke sånn det foregår. Jesus kan helbrede. Det er ikke det jeg sier. Men det er andre ting mange av disse menneskene trenger, og vi må ikke bedra folk. Og av og til så tror jeg vi velger sånne løsninger, for vi er redd for å gå inn på områder som vi ikke har kontroll på selv. Og vi skal kanskje ikke alltid heller gjøre det, men da får vi overlate til andre å gjøre det. Det der er utrolig viktig. Enda et bittelite eksempel, for dette her er en viktig sak. Senil demens. Vi er på vei dit noen hver av oss. Ikke bare senil, altså alderdom, men det er sikkert en god prosent av oss som er som kommer til å havne i en dement tilstand. Det betyr at de naturlige sperrene du har som heter hemninger, som gjør at du ikke sier ut alt det du tenker inni deg. Skal vi ta et vitnemøte nå? Nå reiser vi oss, og så kan en og en fortelle hva du har sittet og tenkt på her under bibeltimen, som ikke har noe med bibeltimen å gjøre i det hele tatt. Fortell oss den tanken du har tenkt som er lengst ute i tåka. Dere kom til å huske denne bibelkonferansen først og fremst på grunn av det vitnemøtet. Men vi skal selvfølgelig ikke ha noe sånt vitnemøte. Fordi vi har naturlige sperrer, og vi sier ikke hva vi tenker, heldigvis. Men kommer vi i en dementtilstand, så ryker de sperrene. Og så kommer det opp. Har du levd som et ufrelst menneske i 30 år, så banna du drakk, du levde et liv som var helt annerledes enn det du lever nå, men du kan ordene. Og tenk om det begynner å renne ut det som ligger fra den tida. Og det er jo det det gjør. Det finnes troende gamle mennesker som har vært en bauta i kjerke og bedhus og menighetsliv, som plutselig mot slutten av livet ligger og begynner å banne. Og de omkring er helt fortvilt, og de lurer på, er farfar frafallen? Er han frafallen? Nei, det kan jeg love deg, han er ikke. Han er bare begynt å bli dement. Så nå renner det ut. Det samme som bor i deg og meg, for vi kan ordene vi jo, ikke sant? Men vi kontrollerer det slik at vi sier det ikke. Det er godt at frelsen ligger på et annet plan. Og det er litt utfordrende å si det, men kanskje det er noen av Guds barn som kommer til å gå over terskelen til himmelen. Og det siste vi hørte, det var et banneord.
Men frelst blir de. Vet du hvorfor? Fordi frelsen av nåde. Frelst ikke de som har lært å slutte å banne. Det av nåde. Kanskje skal vi ikke ha bruk for det der noen hver av oss når året kommer. Og så har vi de tre andre tingene. To. Noen strever med å bli fri på grunn av dette å bekjenne synd for mennesker. De tør ikke tro tilgivelsen hos Gud, fordi de usikre på om de helt avklart i forhold til andre mennesker. Og så har en den tanken fra Fader vår og fra andre steder i Bibelen, at dersom dere ikke tilgir menneskene deres overtredelser vel, så vil ikke far i himmelen tilgi dere. Og den sirkelen tar du med en gang, ikke sant? Og så vi kanskje i en situasjon hvor vi har et forhold som veldig komplisert. Det trenger ikke være offere som har et komplisert forhold til overgriper. Det jo et ekstremt tilfelle. Men vi har kanskje noen relasjoner, noen hver av oss, som vi synes vanskelig å håndtere. Og kommer vi inn i den sirkelen at vi gjør Guds tilgivelse avhengig av menneskers tilgivelse, da vi låst, ikke sant? Bibelen taler egentlig ikke sånn. Kan du huske Zacchaeus? Hva betingelser satte Jesus for at han skulle komme inn i hans hus? Måtte han selge halvdelen av alt han eide, eller måtte han selge halvdelen av alt han eide og gi til de fattige før Jesus kom? Måtte han betale tilbake fire ganger det han hadde lurt unna før Jesus ville inn? Det sånn det står? Jesus gikk inn i rotet. Han gikk inn i det uoppgjorte. Han sa, jeg går inn akkurat som du er. Jeg jo glad i deg sånn som du er. Ikke sånn som du skulle ha vært. Men da Jesus gikk inn, og Zacchaeus opplevde den nye, ikke gjesten, men den nye som var kommet inn, så var det som han oppdaget noen nye behov. Så det det ene som utrolig viktig, at vi ikke gjør Guds betingelse avhengig av vår betingelse. Så det mange ting å si om det, i måten å håndtere det ene og det andre, men Gud tilgir betingelsesløst. Og så møter vi i livet noen som har det vi kaller en overømfintlig samvittighet. Ofte det mennesker som har vært utsatt for veldig streng oppdragelse da de var små. Alt var synd. Det var gærent det, og du har ikke lov til det, og særlig ikke på søndag. Og det var 100 forskjellige menneskelige vedtekter. Og det ble midt i alt som var godt, noe som skapte frykt. Og så ble samvittigheten overømfintlig, og vet du hva det slår ut til hos sånne som oss? Det slår ut på den måten at vi hele veien spør om vi har bekjent nok. Og det går ikke på grove ting, det går på bagateller som kan ligge 30 år tilbake. Var kanskje et viskel du tok med deg fra skolen, som du ikke leverte tilbake. Det får du dårlig samvittighet for, men du går jo ikke på skolen lenger, og den kanskje lagt ned skolen. Hvordan skal du få rydda opp for det viskelæret? Altså, sånn blir det da. Det jo et mareritt. Særlig hvis jeg må rydde opp i alt som jeg kommer på, begynner du å tenke på ting, og tar du en ting da, og snakker med mora di om noe som skjedde da du var 5 år gammel jente. Som altså ligger 45 år siden, så skal jeg vedde på at når du har tatt bort det bildet, så kommer det et nytt et. Du blir heltidsansatt. Sånne trenger hjelp for en overømfintlig samvittighet. Bare touche. Tre, du ligger under for en bestemt synd. En bestemt fristelse. Og det margstjæler frimodigheten din. Går det an å være en kristen og ligge under for en synd, eller ikke komme klar av noe jeg har vent meg til å leve. Hva vil du si til en rusmisbruker om det? Hva vil du si til en alkoholiker som blir frelst? Tror du at en frelst alkoholiker ikke en alkoholiker lenger? Men de må streve med dette der. I den boka som vi har lansert her nå, så forteller jeg om Stein Ove Berg. Visesanger, strålende gitarrist,
som ble omvendt til Gud, og som brukte noen år av siste delen av livsreisen sammen med Gunnar Prestegård og andre og sang om Jesus. Han har en nydelig sang om han som vet. Han kom aldri klar rusproblemet sitt. Mange kan bli satt I fullstendig frihet, men det noen som ikke kommer klar, og jeg kan ikke forklare hvorfor. Men jeg tror vi skal møte Stein Ove Berg I himmelen. Om han ikke kom klar. Dette ikke sagt som et forsvar for at du skal leve I denne synden som du ikke klarer å seire over. Du trenger hjelp for det. Jesus død for den nå. Den hører det gamle mennesket ditt til, og det gamle mennesket korsfestet med Kristus, så trenger du hjelp til å få fokus på noe annet enn fristelsen, så du kan seire over synden og ikke trelle under den. Men det en vei å gå, og kanskje trenger du noen å snakke med for å få hjelp på sånne ting. Men det å ligge under for en bestemt fristelse, det kan margstjæle dette der. Det siste bare nevnt til slutt. Jeg jo fremdeles den samme. Jeg blir jo ikke annerledes. Kan jeg virkelig være en kristen sånn som jeg Og da vi borte I dette området som vi forklarer med at en kristen har to naturer. Mange tenker at når jeg blir frelst, så det gamle mennesket på en måte borte, og så det et nytt menneske som kommer til, og tidligere var det bare elendighet, og nå det bare fryd og gammen. Og så kommer hverdagen, hvor jeg oppdager de samme ulystene, og de samme lystene, og de samme legningene, og så begynner jeg å kjenne meg som et borgerkrigsområde jeg både vil og ikke vil. Og jeg kommer helt I fortvilelse og lurer på, kan jeg være en kristen sånn som jeg Vet du hva den gode nyheten Du kan ikke være en kristen sånn som du Men du kan være en kristen fordi Jesus sånn som han Det det som saken. Så bare det å få opplysning om de to menneskene, og det å klare å sortere når det gjelder forskjellen på hva som frelsesgrunn og frelsesfrukt, sorterer vi, frigjør det. La meg slutte sånn. Tenk deg et epletre som står ute I hagen I januar måned. Du vet at det det beste epletre I hagen, og tenker 24. Januar at nå vil jeg ut og ha meg et skikkelig flott eple. Ingen gjør jo sånn da, men la oss tenke at noen gjør det. Og går ut I hagen og ser et nakent, svart, kaldt, rimfylt epletre, ikke et blad, ikke en blomst, ikke et kart, ikke et eple, og tenker, hva I all verden dette epletre gått av med døden? Og så går jeg inn og henter en sag, og så sager jeg det ned. For det jo ikke frukt på det. Og det ikke frukt, så kan det ikke være liv. Hvis jeg skulle oppført meg sånn, så ville du si, hold deg I alle fall langt unna min eplehage. Men det sånn vi oppfører oss I forhold til oss selv, skjønner du? Vi tror at det ikke liv lenger hvis det ikke frukt. Vi tror at vi kan ikke ha fred med Gud, et ordnet forhold, hvis ikke vi har hjertefred. Og så berøves vi friheten, fordi vi ikke klarer å skille mellom grunn og frukt, mellom liv og livsfrukt. Vil du ta imot dette som noen enkle signaler om hva kan hindre frigjørelse? Jeg begynte med en hvitkledd skare. Den dagen vi skal stå I den hvitkledde skaren der oppe, om ikke før, så skal hvert eneste Guds barn den dagen være virkelig fri. Det fremtiden vår. Far I himmelen, la din velsignelse følge også disse tankene og denne veiledningen. Amen.